Tusen takk for det, dirigenter. Landsmøte. Fremskrittspartiet har fått til en betydelig kursendring etter at vi kom inn i regjering, også når det kommer til asyl, innvandring og integreringspolitikk. Vi har fått til mer omfattende innstramninger på dette feltet enn noen gang tidligere i Norges historie, og Arbeiderpartiets forsøk på å gi et inntrykk av at de førte en restriktiv og streng innvandringspolitikk er gjort til skamme. For la oss spole tiden tilbake til da Fremskrittspartiet og Høyre dannet regjering i 2013. Arven etter den rødgrønne regjeringen var 5500 mennesker som hadde fått innvilget sine asylsøknader, men som fortsatt var på mottak på grunn av at kommunene ikke hadde kapasitet til å bosette dem. Over 5000 mennesker som hadde fått avslag på sine asylsøknader, men fortsatt befant seg på mottak, og på toppen av det hele 7000 andre med avslag som bodde utenom mottak. Et stort antall personer med avslag på asylsøknaden som opptar kapasitet på mottak er kostbar for det norske samfunnet, uheldig for de enkeltpersonene som velger å sette seg selv i en vanskelig situasjon og undergraver hele asylinstituttet. Uttransporteringer er derfor en viktig prioritet for Fremskrittspartiet i regjering, og nettopp derfor har vi økt måltallet for antall uttransporteringer til rekordhøye 10.100 for inneværende år. Dette grepet vil sammen med 90 nye lukkede plasser på Trandum, nytt retursenter på Gardermoen, betydelig økning i antall stillinger hos politiets enheter som har til oppgave å returnere illegale innvandrere, og en formidabel styrking av ID-arbeidet i asylsaker bidra til å gjenreise tilliten og respekten for asylinstituttet. Dette vil også være et tydelig signal om at Norge har fått en regjering som har til hensikt å håndheve lovene og reglene på dette feltet fullt ut. FRP har i regjering også fått gjennomslag for lukkede mottak som var helt umulig inntil vi fikk det til å bli mulig. Mer differensierte mottak der det etableres retursenter med høyere sikkerhet, mer effektiv saksbehandling og raskere retur av personer uten lovlig opphold og kriminelle. FRP har sørget for å heve underholdskravet i familieetableringssaker for å sikre at de som kommer kan forsørge seg selv i Norge. Det vil bli innført 24 års aldersgrense for familieetablering der hensikten er å bekjempe tvangsekteskap. Det vil bli økt bruk av DNA-testing for å avklare identitet i forbindelse med familiegjenforening. Og summen av alle disse konkrete endringene samt flere lovendringer på dette feltet har bidratt til og gi de resultatene vi har sett. For vi har også avdekket en annen stor bløff som venstresiden hadde, nemlig at det var umulig å gjøre noe med asyltilstrømmingen til Norge. Det var kun situasjonen i verden som bestemte det. Og mens Europa hadde en økning på flere titalls prosent asylsøkere i løpet av 2014, så hadde vi en nedgang på 4% her i Norge. Med Arbeiderpartiets urealistiske og uansvarlige vedtak om å ta imot 10.000 syriske flyktninger, har de også vist at de nå er på SVs linje i disse spørsmålene fremover, og det bør velgerne merke seg.